skal jeg lage fiskesuppe. Og den er kjempeenkelt å lage, og den er kjempegod. God alternativ til middag for hele familien. Jeg trenger poteter, gulrot, løk, paprika, krydderi og selvfølgelig fisk. Jeg bruker seifilet. Nå setter jeg kasserolen på oppvarming. Det er ca. 1,4 liter med vann. Nå skal jeg skjære potetene. Skjære av løk. Det er ca. 75 ml med olje for steking. Av løk i stekepan. Det er en rasp. Og rasp og gulrot. Gulrot er veldig godt i fiskesuppe. Du ser at løk begynner å steke seg litt. Det begynner å være litt myk og elastisk. Og så tar vi gulrot. Og steker sammen. Nå ser vi, her begynner å koke. Da tar vi poteter i. Sånn. Og senker litt grann temperatur. Nå tar vi fisken. Den er litt grann frosen, men det gjør ingenting. Vi skjærer den i sånne små biter. Nå den er ferdig, vi ser den blir litt elastisk og myk. Da kan vi ha det inn i suppen. Når suppen har kokt i 10 minutter, så tilsetter vi skjæret paprika, halv spiseskje med salt, ca. halv teskje med rosmarin, halv teskje med koriander, halv teskje med pepper, 1 teskje med basilik, ca. 1 teskje med paprika, 2 teskje med ketchup eller tomatpasta. Jeg ville hatt litt mer salt. Så legger du ca. 25 gram smør. Jeg er veldig glad i sterk mat, så jeg har en sånn veldig sterk pepper. Litt grann. Fiskesuppe liker veldig godt å lage den bra. Så jeg legger par stykker. Og da la det småkoke 5 minutter. Nå suppen er ferdig og også like grønt. God appetit!